mannen som I slutten av april spilte inn den duoen her på singel. Eller han spilte nok inn på singel. Men han spilte inn på kassett. For å kunne gi den ut på singel. Altså gi ut lyden da, på kassetten på singel. Ja. Han som trykker på rekk. og så... hvordan var det? Så sendte han opptaket, på, ikke på kassett, men på e-post, omtrent, noen timer etterpå. Så det, gikk veldig, det var veldig effektivt. For som Lasse sier, så innspillingen av masteringen, når du spiller inn på kassett, det veldig greit å få liksom kompresjon med en gang, kassett-kompresjon. Og som vi vet, på en single så det bare plass til 4 minutter musikk på hver side. Så det var veldig strengt da. Vi fikk ikke lov å spille lenger enn 4 minutter. Så hvis vi prøvde på det, så kommer Lasse og tråkket oss på foten. Ja. Dessverre da, så da den singelen på vei fra Tyskland nå. Og skal levere på døra mi. Det ikke døra mi, den gamle døra mi I morgen. Vi håper at den fortsatt står der. Og det betyr da at det blir release for den singelen senerøst, da vi finner en ny anledning for det, senerøst. Så egentlig, så da jo liksom ikke den konserten her da med meg og Ole-Henrik nå, den ikke en release-konsert, men den en feiring av singelen snart kommet til byen. Mennesker smiler. Ja. Så senerøst så blir det da, da blir det mulighet for å kjøpe singelen på utvalgte platebutikker I Oslo, og selvfølgelig på konsert og alt sånt, så det veldig viktig å tenke på når du kommer hjem med sånn det er stort hull I midten som har knått. Men det tar vi da. Ja. Så alltid på Gutvik ukentlig så det en stor ære å kunne presentere de jeg skal spille med. Akkurat I dag. Så det er også en fest. Jeg tar den kanten her. I dag så det da en herremann som spilte sånn med en Det kan ha vært 2006, du på det? Ja. Da spilte en kvartett på blå. Med Klaus Holm og... Klaus Holm og Lars Myhold. Ja, exakt. Det var veldig gøy. Og siden har vi ikke gjort fryktelig mye, men vi har gjort mye rart. Men desto mer interessante ting. Ja. Det kom mer I dypten. Så det... Så vi bredt. Slik som vanlig det. Men... Så da jeg egentlig bare å si... Vær så god til oss. Tusen takk til oss. Ja. Altså, Ole-Henrik Mo. Ja. Jeg blir sikker.
Mm-hmm.